Tusen takk skal du ha, Jan-Erik, og særlig tusen takk til Norsk Sykepleierforbundet for å ha valgt dette temaet så tidlig på dagen. Men man kan si i en tidsalder i 2010, hvor jeg må si det var virkelig på tide å virkelig ønske seg å få inspirasjon og løfte disse spørsmålene som jeg er helt overbevist om blir viktigere og viktigere i tiden som kommer. Jeg har egentlig et hovedmål med å ha sagt ja til dette. Det er at ledelsen og Sykepleierforbundet og alle de mange medarbeidere, både her i Oslo, på hovedkontoret, men også i fylkene, skal på slutten av disse to timene, eller når klokka tikker ti, bestemme seg for at dette må være et hovedinnsatsområde for deres videre strategiske arbeid. Jeg tror, og jeg kommer til å si noe om det, at det er fullt mulig å gjøre mye på grasrota, men vi trenger å ha et systematisk perspektiv, vi trenger et strategisk ledelsesblikk på disse spørsmålene. Ellers så er det en fare for at når ildsjelene tørker ut, forsvinner, velger andre arbeidsområder, så dette innsatsområdet tilsvarende fort. Og det fortjener egentlig ikke Velferds-Norge, så viktig er dette spørsmålet etter min mening. Og meg, jeg kom inn i spesialist helsetjeneste og i helsesektoren i desember 2008, først i Helse Sør-Øst, og det var også et sånt bevisst valg å starte der med å skrive dokumenter og skrive papirer, også i håp om at føringene vil dette ned til de ulike helseforetakene. Og jeg ser nå at to år etter at jeg har startet i Helse Sør-Øst, så er det flere og flere dokumenter hvor man synliggjør at dette er faktisk en utfordring som vi ikke kan bare hoppe over. Men til daglig så jobber jeg på Ahus, der leder jeg innsatsen med likeverd og mangfold, og det er egentlig å gjøre det samme som jeg predikerte i Helse Sør-Øst, bare mer operativ, nærmere de ansatte og nærmere pasientene. Fantastisk å jobbe på den måten. Som en oppfølging av den jobben som jeg gjorde på Ahus, så har Bente Mikkelsen bestemt seg at det regionale fokuset må styrkes, og Hege Linnestad, som er ansatt på Oslo Universitets sykehus, har omtrent tilsvarende stilling som meg. I tillegg så er jeg glad for å ha et verv som gjør at jeg ikke bare setter fokus på spesialisthelsetjeneste, ikke bare jobber på Ahus, selv om det er stort nok, men har en mulighet til å kunne tenke mer overordnede, også påvirke helsedirektoratet i det strategiske arbeidet som de gjør. Og det er det vervet som jeg har i direktoratet. Dere jobber i en kunnskapsbasert virksomhet. Og noen av dere har sikkert hørt meg før å snakke om dette temaet, og jeg bytter litt på foile og rekkefølgene litt ettersom hvordan jeg tenker å innrette det. Men i dag så har jeg valgt til å begynne med kunnskapen. Hva vet vi om minoritetsfeltet? Og da er den første foilen slik. Og det er min påstand. Ja, jeg glemte å si, jeg er utdannet jurist, og jeg kommer ikke til å leke helsearbeider. Men gjennom to år så har jeg samlet nok så mye kunnskap, som er egentlig, hva skal man si, mine refleksjoner, min oppsummering, og jeg tror at den stemmer ganske godt med hva hvem som helst forsker vil kunne ha sagt. Det er min påstand, oppsummeringen, kunnskap om minoritetshelse er fragmentert og mangelfull, og dessuten bruker vi ikke alt vi vet, og vi burde ha visst mer. Hva vet vi om kreft og minoriteter? Så godt som ingenting. For å begynne med det vi ikke vet. Ikke sant? Vi har nesten ikke noe forskning som dokumenterer hvorvidt kreft er hyppigere blant innvandrere enn det er blant nordmenn. Gleden ved å jobbe pasientnært og jobbe
nær de ansatte, at jeg snakker med ganske mange. Og jeg snakker med en kirurg som spesialisert på behandling av kreft, brystkreft og kolonkreft. Og hun forteller meg at nei, vi har ikke noe forskning, men jeg observerer. Og jeg ser, og jeg undrer meg over, hvorfor kvinner med innvandrerbakgrunn kommer med kuler som større enn det hun observerer kvinner med etnisk norsk bakgrunn kommer med. Og da tenker hun, har dette noe med bluferdighet å gjøre? Når det vi kvinner som har vokst opp i Vesten og i Norge, lærte å ta på brystene og kjenne på kroppen vår? Det ikke så lenge siden. Det samme i forhold til mage- og kolonkreft. For å si det litt spissformulert, når det en mann, kanskje med pakistansk eller srilankesisk opprinnelse, som mellom 55 år og 60 år gammel, har vondt i rumpa, ser at det blod i avføringen, og så kaster han seg på sin telefon og ringer til sin kvinne fastlege og sier «Jeg har vondt i rumpa». Det var rehabiliteringsuke på Ahus denne uken, og da så jeg en plate, altså en DVD, som den kreftforeningen som jobber med prostatakreft hadde. Det var 12 menn, bare hvite menn. Og jeg sa, hvor bildene av innvandrere? Får innvandrere ikke prostatakreft? De vanskelig å mobilisere. Og for norske menn så det vanskelig å snakke om prostatakreft. Så det noe som vi nødt til å gjøre, fordi det noen forskjeller som våre helsearbeidere, dere, observerer. Og som vi trenger å få bekreftet gjennom forskning for å få noe kunnskap som vil gi anledning til å forebygge mer. Så det det vi ikke vet. Vi har nesten ikke noe kunnskap om forskjell mellom minoritetshelse blant barn og etniske norske barn. På et vis det bra, fordi barn barn. Og barn skal slippe å bli innvandrerbarn hele tiden. Men når Stork-prosjektet, Stor og Sterk, et prosjekt som drevet i Oslo, startet, og de ville motarbeide fedme blant barn, så hadde de et medisinsk kriterie. Vi tar inn barn som sterkt overvektige. Ikke noe om etnisitet. Barn som sterkt overvektige. Etter visse kriterier. Hvor mange det som kom med innvandrerbakgrunn? Mellom 70 og 80%. Så det lille vi vet viser at det noen forskjeller som vi nødt til å være mer bevisst på for å kunne jobbe for å sikre likeverdige helsetjenester. Men vi vet noe. Og dette en grov oppsummering. Som sier at dårlig innvandrer, altså selvrapportert helse dårlig, lavere utdanning, altså dere kan lese disse følgene, og dette forskningsdokumenterte forskjeller. I forhold til psykisk helse, så har vi massevis av kunnskap som viser at spørsmål om psykisk helse ganske utfordrende i noen deler av innvandrerbefolkningen. Og hva det som problemet med dette? Ikke sant? Vi vet at mange med innvandrerbakgrunn som kommer fra den sør-asiatiske subkontinentet utvikler diabetes 2 etter ankomst til Norge. Og så kan vi si at ja, når man får diabetes 2 så vet man stort sett hvordan man skal behandle det. I forhold til psykisk helse så utfordringen mer krevende, fordi når man først har fått tak eller kommet i kontakt med personer, pasienter med innvandrerbakgrunn, så jeg i hvert fall ikke så sikker på at vår primærhelsetjeneste og vår spesialisthelsetjeneste vet så godt hvordan man håndterer de utfordringene som minoritetsbefolkningen opplever. I tillegg så det som vi ikke må fortelle til Harald Heia, at vi har genetiske forskjeller som gjør at
igjen, vi på Ahus, det ikke selvskryt, men det klart jeg opplever at vi gjør ganske mye i tiden. Og vi har for første gang startet det som vi har kalt for klinisk emnekurs i minoritetshelse, som rettet mot alle allmennlege. Og kurset godkjent av Legeforeningen, og den pågår nå 25 timer. Og dette fire timers undervisning. Ikke av meg, men av lege. Og de allmennlegene som møter på dette kurset, de synes det svært nyttig å tenke på at når man møter en pasient som kanskje litt slapp, så skal man ikke bare tenke i en retning, manglende jern eller noe sånt. Man kan tenke seg at det andre plager, andre sjeldne sykdommer som noen av pasientene utsatt for, og da må man kunne tenke hva det som gjør at vi muligens har et tilfelle som annerledes. Og når jeg sier det på den måten, så det ganske utfordrende å være helsepersonell. Jeg kommer også tilbake til det. Når det man skal behandle en person som en person? Og når det man skal være så minoritetssensitiv at man tenker at ja, der det kanskje noe som vi må gjøre, som gjør at vi må tenke at det andre ting som skiller akkurat den pasienten til den andre. Og den balansegang mellom å tenke på at en pasient en pasient uansett, og der det noe som skiller akkurat den pasienten til andre, det en øvelse som hver enkelt helsearbeider må foreta hver dag. Og der det ikke noe fastsatt løsning. Men vi nødt til å øve. Mye mer enn det vi gjør i dag. Det meste av den kunnskapen som jeg har virkelig grovt oppsummert, den heldigvis mer og mer tilgjengelig på flere ulike steder. Vi har ikke ett dokument som sier her fagområdet minoritetshelse, men den kunnskapen mer og mer tilgjengelig. Og da kan man tenke seg, når vi vet at for eksempel pasienter med innvandrerbakgrunn har utfordringer med tanke på psykisk helse. Når vi vet at en av fire kvinner fra den sør-asiatiske subkontinentet utvikler diabetes 2. Så da burde det være slik at både primær- og spesialisthelsetjeneste sier at da må vi gjøre en spesiell innsats. Julian Tudor Hart, det en lege som britisk, som har jobbet på 70-tallet i Storbritannia, i Drabant-byene. Og han observerte også. Og han jobbet nær personer som hadde spesielle behov, som hadde dårlig levekår. Og han observerte også at disse personene, de har utrolig stor behov for helsetjeneste. Men det han også observerte, at jo mer behov de hadde, jo mindre fikk de. Hvis dere interessert til å lese mer om den forskningen, så det bare å klikke på nettet The Inverse Care Law, og da kommer hele hans forskningsmateriale og hans rapport, eller artikkel. Og da kan man tenke seg, dette gjeldende for Norge? Og jeg legger til grunn at vi har en fantastisk helsetjeneste i Norge. Ikke sant? Vi har det. Men vi sammenligner ikke Norge med Tanzania. Altså, vi sammenligner Norge og Norge. Og det sånn at i Norge, det slik at enkelte personer som har mye behov for helsetjeneste, får lite? Hva tenker dere? Det noe som veldig provoserende? Eller når dere virkelig tenker, så tenker jeg, ja, det kanskje også riktig for Norge.